Vi fikk gode svar på spørsmål som vi stilte i starten på prosessen vår. Og når vi da gjorde en gjennomgang av de tilbakemeldingene vi fikk, så stemte svaret fra Spania Bosted og den kommunikasjonen som vi hadde veldig godt, ga oss tillit og trygghet i forhold til prosessen med å kjøpe bosted i Spania. Det var litt uvant å sitte på hytta og slå på fjernsynet vårt på videooverføring. En leilighet som vi kanskje skulle kjøpe. Men det ble filmet så godt, og vi fikk se det igjen og igjen. Du hadde en veldig god tålmodighet, og vi fikk et godt inntrykk av leiligheten. Det svarte til det vi ville, selv om du ikke får den samme romfølelsen og ser alt i sammenheng, så var vi veldig godt fornøyde. Men som sagt, veldig uvant. Det var det. Det er klart, å kjøpe bolig i et annet land, det er litt spesielt. Og det skal man bære litt. Vi oppdaget i hvert fall det at det var mange ting som var forskjellige i forhold til Norge. Det var vi egentlig litt sånn våken overfor også, da. Og dere påpekte det også flere ganger tilbake. Slow down a bit. At det, vi må ta det. Ja, det tar seg tid. Det blir i orden, det tar seg tid. Men at det vi var litt utålmodige for å komme i gang, men oppfølgingen ifra, og egentlig kommunikasjon underveis, både du, Anders, og det andre på kontoret ditt, når du har sånn sett guidet litt videre, så har vi fått oppfølging og oppbacking, så det er fullt ut. Så det har vært helt ting ikke vi har tenkt på, det har plutselig bare kommet, rett og slett. Så det har vært helt suverent. Ja, hvis noen spør meg om jeg trives, så vil jeg gjerne anbefale det. Det tror jeg allerede vi har gjort. Men som jeg sier, det å flytte til Spania, det er en helt annen kultur, det er et helt annet språk. For oss er det et vanskelig språk, så det er mange hensyn å ta, men jeg anbefaler det gjerne. Nå har vi hatt leilighet her et år, og vi stortrives. Vi har hatt familie på besøk, vi har hatt venner på besøk, og ja, jeg anbefaler gjerne Spania. Ja. Og Spania bosted også, og rett og slett, ja, vi har blitt så godt ivaretatt at jeg føler på en måte at det er, ja, det vi er på fornavn. Og det betyr veldig mye for oss. Det gjør det. Så vi anbefaler absolutt Spania bosted. Og det, nå er det jo et år siden vi kjøpte, men jeg føler jo det at vi fortsatt kan ta kontakt med dere hvis det er noe. Det er ikke ofte du kontakter megleren et år etter du har kjøpt noe. Men det føler jeg vi kan gjøre her. Hvis det er noe vi lurer på, så kan vi ta kontakt. Det er et bonus.